Du et nysgjerrig spøkelse. Det noen det noen? Under. Han dro hjem. Han dro. Hva betyr det å være ond? Hvor mye koster hvor mye hjemsøkte? Han dro hjem etter han forlot. At han forlot huset. Naboens bil. Naboens bil er. Jeg hørte at hørte. Dro etter. Ja, huset er huset. Hjemsøkt. Jeg hørte, hørte. Tok. At han så du ufoen, så ufoen. Sentrum. Foreldrene hennes, foreldre hennes. Selger. Hjemsøkte. Den kvinnen er ond, den kvinnen. De vil se den, de. Den.